dag er vi ved Brygstadsbreen. Vi skal filme for Tuftewear, en helt ny kolleksjon som heter Pine, som er den råeste skallbekledningen du har på markedet. Kan du bli helt konge? Dette blir bra. Det blir bra. Jeg blir kjempebra. Nå tar vi neste års Pine-kolleksjon. Den er matte og vinter, og så er den sjukt komfortabel å ha på seg. Er det gøy med den? Ja. Litt kaldt faktisk. Litt kaldt, ja. Det er veldig gøy. I dag startet vi 12.00, da var vi oppe ved, ikke Brygstadsbreen, men det som heter Kjendalsbreen. Da var vi der, sånn cirka 5 timer, dro videre til Loen Skylift, hvor vi nå har vært egentlig hele kveld. Nå har vi, nå er han snart vei ut da, en fantastisk undergang, og det ser veldig bra ut. Det er en akkurat passe med sky på himmelen, og vi får nok sol, så det her blir veldig bra. Å se på, jeg skulle vært der, skjønner du? Skulle der, ja. Nei, jeg tror det blir vassing. Altså, det er jo morsomt å få dyra, men jeg er litt nervøs. Er det skummelt? Oi, der var det. Kjør da! Skal vi prøve oss på et klapp, eller? Jeg kan filme. Jeg er klar. Bra, Henning. Yes. Yes.